Velkommen til en gjennomgang av Alfred Bergs markedssyn, denne gang med fokustema nordiske aksjer. Vi ser som vanlig på makrobildet, verdsetting og sentiment før vi tar en endelig beslutning. Jeg vil komme litt inn på noen av de driverne vi ser som viktigst for analysen denne gangen. Hvis vi først ser på vekstbildet, dette er IMF sin tall for det amerikanske markedet. Veksten forventes å komme ned før den stiger igjen. Vi ser at veksten har vært noe bedre enn fryktet. Men det store spørsmålet er inflasjon. Inflasjonen er høy, forventes å komme ned, men hvor raskt ned? Og det her tallene viser at inflasjonen holder seg foreløpig høyt. Oljepris er viktig for en norsk investor. Oljeprisen følger mye det generelle vekstbildet, så det har kommet en god del ned, men holder seg på høye nivåer. Hvis vi ser på kronekursen, kronekursen er viktig når man investerer internasjonalt. Og her er kronen mot dollar, så den bundet ut i høst, styrket seg, før den nå i det siste har svekket seg noe tilbake. Hvis vi ser generelt på sentimentet for aksjer og kreditt, så er det noe svakere for aksjer, men sterkere for kreditt. Dette er vist ved en global verdensindeks for aksjer, som sa at den bundet ut i høst, før den steg kraftig, vært noe mer volatilt i det siste. Og det samme viser egentlig fryktindeksen, eller VIX-indeksen, viser at den svinger noe. Hvis vi ser på verdsetting, dette for globale markedet, så er det under snittet. Men vi ser at inntjeningsforventningene fortsatt er høye, og det er ikke mye å gå på før man begynner å bevege seg over gjennomsnittet her. Men hvis vi ser på det norske markedet, så er det betydelig billigere, og det er en mye større buffer for eventuelle inntjeningsfall. Hvis vi ser litt på risikopremien i aksjemarkedet, så er den negativt påvirket av stigende renter. Dette er for det amerikanske markedet. Så dette er 10 års statsobligasjoner, steget kraftig. Denne blå viser inntjening delt på pris eller renten i aksjemarkedet, så det er differansen her som er risikopremien, og den har blitt betydelig mindre. Og det viser denne grå gaffen. Hvis vi ser på det norske markedet, så har faktisk inntjening delt på pris eller renten i aksjemarkedet kompensert for den økte renten. Så risikopremien i det norske markedet er betydelig bedre. Så hvis vi skal prøve oss på en oppsummering, så har vi fortsatt nøytral vekt mellom aksjer og renter. Innenfor aksjer er vi da overvekt norske aksjer, basert på den prisingen jeg snakket om. Innenfor renter så ser både verdi i kreditt og rentebinding. Hvis vi raskt går gjennom litt de endringene vi har gjort innenfor aktiv formuesforvaltning, så viser dette en portefølje med 50% aksjer og 50% renter. Målt mot en kurv av konkurrenter med sammenfallende mandat. Og det er jo ulike ting som har bidratt til denne meravkastningen, men noe av det viktigste i det siste har vært overvekt norske aksjer, som har ligget i en periode. Og også at vi hadde lav rentebinding når renten begynte å stige i våres. Og den har vi også begynt å trekke nå litt lenger, som vi også har fått betalt for. Vi har også startet opp et nytt fond, Alfred Berg Optimal, som følger dette markedssynet. Vi startet opp fondet 24. oktober, snakket så lang historikk, men hatt en god ferd siden det, så 11,3% avkastning. Vi skal se mot Morningstar-indeksen som fondet måler seg mot, så har den gått 9,3. Vi ser på dette fondet som et alternativ til et aksjefond, som måler oss også mot en ren aksjeindeks, og den har gått 10%. Så med det så tror jeg vi går over til dagens fokustema, som er nordiske aksjer, og forvalter Christian Tunholm vil dra oss gjennom de mulighetene vi ser i det markedet. Så med det så ønsker jeg Christian velkommen.
Tusen takk, Christian. Og da det min tur til å gå gjennom litt hvordan status i det nordiske markedet. Og status i kort trekk at det nordiske markedet har hatt en meget sterk start på 2023. Det har vært en oppgang på alle indekser, og det har vært en ganske kraftig oppgang også. I tillegg til det så har vi hatt en valutaeffekt som har virket i norske investorers interesse, i den forstand at det har vært en del endringer i norske kroner mot de andre valutaene. Og dette har gjort at avkastningen målt i norske kroner enda bedre. Så hvis vi sammenligner her, så det Sverige som har vært den store vinneren, og der det en del av de tapersektorene fra 2022 som har hatt en kraftig rekyl. Vi får se hvor lenge det varer. Avkastningen målt i lokal valuta for den nordiske indeksen i størrelse 5%, men altså målt i norske kroner så vi på nærmere rundt 10% avkastning. Så en meget sterk start på 2023, enten man måler i lokal valuta eller enda sterkere om man måler i norske kroner. Det fremdeles en god direkteavkastning på den nordiske indeksen, og direkteavkastningen faktisk fremdeles konkurransedyktig mot risikofri rente. Og de nordiske selskapene har en høy utbyttegrad, og det veldig varierende fra sektor til sektor. For eksempel så har finanssektoren en veldig høy utbyttegrad. Og vi ser fremdeles at direkteavkastningen vi får på nordiske indeksen, estimert i hvert fall, fremdeles matcher altså det som lange risikofri renter. Så god direkteavkastning på børsen, det vel det som av takeaway akkurat på dette punktet, og det selvfølgelig et godt tegn. Det som litt mer å legge merke til, det at den implisitte risikopremien man nå får på nordiske indeksen ikke så bra som den har vært de siste årene. Og det ikke fordi at selskapene gjør det dårlig, og det slett ikke fordi at estimatene på kraftig på vei nedover, for det det ikke. Det som har skjedd at den risikofri renten har steget ganske markant de siste 12 månedene. Og siden vi måler implisitt risikopremie som en sum av selskapenes inntjening, selskapenes prising og risikofri rente, så når risikofri rente stiger, så kravene til prising og inntjening de blir høyere. Og vi noenlunde på samme prising som har vært tidligere, og inntjeningen på vei opp. Men altså, det har vært en markant vekst i den risikofri renten, og det går da litt utover den risikopremien man får betalt for å gå inn i det nordiske aksjemarkedet. Det den oransje kurven som representerer risikopremien over tid, og vi fra 2007 utover. Og etter å ha ligget veldig høyt nå i mange år, så vi litt tilbake til der vi var i 2011, kanskje 2013-2014. Og vi nok et prosentpoeng under det som trenden har ligget nå i flere år. Og det altså ikke selskapene som leverer dårligere, men det den alternativet som blitt bedre. Det veldig stor forskjell på hvordan selskapene har gjort det så langt i 2023, og hvordan analytikerne har reagert fra sektor til sektor. Og dette estimatendringer de siste 3 måneder på de respektive sektorene. Og det noen sektorer som peker seg kraftig ut i forskjellige retninger, og noen innenfor konsum, innenfor energi først og fremst, og finans, så har det vært veldig hyggelige estimatendringer. Det går stort sett bedre enn forventet. Og så det innenfor noen sektorer, for eksempel industri, hvor det en del selskaper som sliter, IT en del selskaper som sliter, og ikke minst kommunikasjonstjenester, så det en del selskaper som har hatt det tyngre enn det som har vært forventet. Så det som egentlig viktig å ta med seg fra denne grafen her, hvor vi ser altså hvor store estimatendringer har vært de siste 3 månedene i de respektive sektorene, det at det veldig stor forskjell mellom sektorene på den nordiske indeksen. Noen har gjort det bedre enn forventet, noen har gjort det som forventet, og noen har definitivt gjort det dårligere enn forventet, og slik kommer det også til å fortsette å være med all rimelig sannsynlighet. Så hva da med Nordic Unbank? Hvor står vi i dette bildet? Og vi står egentlig som vi har gjort i lengre tid nå, og litt der vi også ønsker å være. Ser vi på PE på henholdsvis den nordiske indeksen mot Nordic Unbank, og dette basert på hva som litt blitt levert, og ikke hva som forventet, så på den nordiske indeksen så vi på en PE godt opp på over 15. Vi under litt over 15 også på Nordic Unbank, nede altså basert på siste, hva som blitt levert og ikke hva som forventet. Og som vanlig, det vi synes aller mest interessant, det hva endringene i forventningene til de selskapene vi har investert i.
Og aggregert sett for den nordiske indeksen så har de siste 3 månedene vært en nedgang på 3,5-4% på nordiske børsen, nordiske indeksen. Mens derimot for Nordic Gambak så har det vært en oppgang i størrelse 6 prosentpoeng i forventningene til inntjening per aksje for de neste 12 månedene. Så det aggregerte bildet det at estimatene litt under press. Det pleier de også å være. Normalsituasjonen at estimatene alltid blir nedjustert i løpet av et år. Mens for Nordic Gambaks velkommende så har det faktisk vært en oppjustering av estimatene. Altså ting går bedre enn forventet. Så det akkurat den type ting vi liker å se. Så hvis vi skal summere opp, så det kort oppsummert. Det har vært en meget sterk start på børsåret 2023 for den nordiske indeksen. Selskapene har levert rimelig bra. Estimatene holder seg som noenlunde. Altså, det ikke noe panikk på noen som helst måte. Det som gjør at prisingen fremstår som litt mer krevende, det rett og slett bare at alternativene har blitt bedre. Det blir risikofri rente. Og vi ser at for Nordic Gambaks velkomne, så prisingen fremdeles litt lavere enn indeksen for øvrig, og ikke minst utviklingen i selskapene vi ser til klart bedre enn for indeksen for øvrig, og det akkurat det vi ønsker å se. Om dette sier jeg takk for meg.